før denne videoen her starter, så har jeg bare veldig, veldig lyst til en stor shoutout til en venn av meg, Markus, som har lagd dette her. Til de som ikke vet hva dette her er for noe, så er det da et spillcover. Sånn her ser det ut, og jeg bare, jeg må bare liksom vise den til dere, som liksom dere kan se hva det han har gjort. Dette er nesten helt sinnssykt. Her har vi TV-sentralen, The Video Game, 18 års aldersgrensa, bildet av meg og selvfølgelig tempel i bakgrunnen, PS4, only on PlayStation, og som du ser på SEO, så står det TV-sentralen The Video Game, og så ser du logoen min, eller logoen min, og PlayStation, og bak her, så har vi meg med et lasersverd som jeg tok i, Gud vet når jeg tok det bildet, og så har vi meg som ler. Join Jonas on his epic adventure and become a legend. Det er tydeligvis to player, og som du ser her, så har det drugs i seg, og det har violence, og det er 18 års aldersgrenser, så noe som, ja, mitt liv er veldig, veldig tøft. Og så står det masse dritt her som jeg ikke bryr meg om, så bare copyright inn. Og hvis vi åpner da, så er Little Big Planet, det var ikke meningen. Så denne her er uten tvil i min PlayStation-samling. Gud, for et bra cover. Tusen takk, Markus. Nå kan vi sette over til videoen. Hallo og velkommen tilbake til TV-sentralen. I dag så blir det en liten sånn unboxing-video, for å være ærlig. For i dag skal vi unboxe nerdeting. Vi skal rett og slett bare åpne et par pakker som vi har bestilt både fra eBay og Wish og masse forskjellige butikker. Og før du begynner å klage eBay, fattig, så kan jeg bare forsikre om at fuck you. Men da kan jeg egentlig bare begynne med den pakken her. Som du ser så er den litt grann åpnet. Det er fordi at jeg måtte få faren min til å sjekke om det er den jeg har bestilt. Fordi at faren min har også bestilt denne tingen her, bare i en annen form. Og dette her er et telefondeksel. Men det er ikke, jeg kan ikke bare kjøpe en vanlig telefondeksel som er blått, eller svart, eller gult. Så, i denne her ser jeg en liten referanse, eller en sånn liten nerde ting til en spesiell serie. Da kan jeg egentlig bare åpne, jeg skal bare finne frem telefonen først. Så der ser telefonen ut, bare helt vanlig uten deksel. Men nå, bare deksel. Nei, sorry. Det her er nemlig den dekselet jeg har bestilt. Og til de som kjenner til Breaking Bad, så vet du nøyaktig hva slags type person dette her er. Dette her er nemlig såkalt Heisenberg, eller Heisenberg, som da er tidenes karakter. Det er kanskje en av mine favorittkarakterer på all time. Og ja, jeg tror rett og slett det er bare å sjekke om den faktisk passer til mobilen min. Der. Si hallo til Heisenberg, eller Walter White, som er hovedkarakteren i Breaking Bad. Nå ser jeg sånn ikoniske hatten for bildet, og barten fra sesong 2. Så ja, dette her er da mitt nye deksel. Jeg kommer til å bruke denne her hele tiden. Så kommer den andre tingen, hvis du visste hvor den var. Hvor er den andre tingen? Her er den andre tingen. Den er litt mindre, men det er også en referanse til en serie som jeg er veldig, veldig glad i. Og hvis du har noe imot den serien, så kan du gå og brenne. Så rett og slett bare åpne. Den har vært litt tricky, men det skal gå bra. Jeg trykker og henter saks, fordi at siste gang jeg brukte saks, kutter jeg på hånda. Og det vil jeg ikke skal kjøre igjen. Oh my god. Det neste referansen er den her. Og det ser ikke så godt ut hva det er nå. Men med en gang jeg tar det ut av dette papiret her, så er det en ganske klar referanse til en av tidenes beste serier. Jeg håper noen av dere tar disse referansene, ikke? Holy shit, dette her er et smykke som er ganske spesielt fra en av mine favorittserier. Jeg vet ikke om dere kan se det, men det er et blått horn. Og til de som ikke vet hva slags serie det er fra, så kom ikke etter å si det. Så jeg vil at du skal skrive i kommentarfeltet hvilken serie du tror dette er fra. Du vet da sikkert hvis du har sett serien. Hvis ikke, så må du nesten bare gjette, for dette her er da tidenes beste serier, og den er uten tvil min topp 3 favorittserier. Så denne her, den er awesome, for å si det sånn, rett og slett.